Jeg må ta et valg for Jesus. Du som står her i dag på torget, du som ser på Facebook, eller som ser på internett, eller annet program, eller YouTube, du skjønner, du må ta også det valget nå. Fordi Gud, han har en plan for deg. Gud vil ikke at du skal søle bort resten av livet ditt, og du ender i fortapelsen til slutt.